Jeg bør nok begynne med å forklare hva er partisipp. Partisipp er et adjektiv som vanligvis er laget av et verb. Jeg sier vanligvis, fordi vi har også noen partisipper som aldri har vært et verb, slik som for eksempel påfallende, som betyr at noe er litt rart, kanskje litt mystisk, og banebrytende, som betyr at noen gjør noe helt nytt. Men de aller fleste partisipper kommer altså fra et verb. Selve ordet partisipp, det kommer fra latin og betyr deltagende. Noe eller noen som deltar i noe. Og i dag finner vi jo igjen dette ordet partisipp i det engelske ordet participate. Vi kaller disse adjektivene for partisipper fordi de deltar i to ordklasser. I ordklassene verb og adjektiv. Presenspartisipp, det er et adjektiv som slutter på ende, slik som for eksempel sovende og krevende. Legg merke til at jeg uttaler ikke ende. Jeg sier ikke sovende, jeg sier sovende, krevende. Et presenspartisipp er vanligvis aktivt. Det er altså noen som er eller gjør noe. En sovende person er en person som sover. En krevende sjef er en sjef som krever mye. Vi kan kanskje diskutere hvor mye aktivitet det er hos en person som sover, men det å sove, det regnes som en aktivitet. Så et partisipp, det kan vi på en måte omskrive med som pluss et verb. I butikken ser hun en kake som frister. I butikken ser hun en fristende kake. I denne setningen her er det altså kaken som gjør noe. Det er kaken som frister. Og da er det en fristende kake. Presenspartisipp, det bruker vi altså som adjektiv. På trappa ligger det en katt som sover. På trappa ligger det en sovende katt. Det er vanlig å bruke presenspartisipp av verb som beskriver bevegelse. Altså verb som gå, løpe, hoppe, danse, sykle, kjøre og reise. Og vanligvis kombinerer vi da et av disse verbene med verbet å komme. Og når vi gjør det, så får vi setninger som dette her. Han kommer gående mot meg, eller hun kom løpende opp trappa. Når vi lager perfektum partisipp, tar vi siste delen av et verb i for eksempel presens perfektum, og bruker det som et adjektiv. Presens perfektum av å redusere, det er har redusert. Hvis vi tar den siste delen, altså redusert, og bruker det som et adjektiv, så har vi perfektum partisipp. En redusert inntekt. Perfektum partisipp følger vanligvis reglene for adjektiv, og får e i bestemt form og
i flertall. Derfor heter det den reduserte inntekten, to reduserte inntekter. Husker du at jeg sa at presens partisipp vanligvis er aktivt? Det beskriver noe eller noen som gjør noe. Perfektum partisipp derimot er vanligvis passivt. Det beskriver noe som har blitt gjort. Så en redusert inntekt, det er en inntekt som har blitt redusert. Vi skal kort se på noen bøyningsregler for perfektum partisipp. Hvis partisippet er et verb som slutter på et i presens perfektum, så kan vi velge mellom to former. Vi kan si kastede eller kastete. De kastede klærne, de kastete klærne. Begge deler er riktig. Derfor er min anbefaling, for at du skal få det enklest mulig, bestem deg for å bruke en form, og lær deg den. Hvis vi lager perfektum partisipp av et uregelmessig verb som slutter på et i presens perfektum, vil partisippet få ne i bestemt form og i flertall. Et eksempel på et sånt verb, det er verbet å skrive. I presens perfektum heter det har skrevet, og derfor må vi si det skrevne dokumentet. Et annet eksempel er verbet å forsvinne, som i presens perfektum heter har forsvunnet. Og i flertall vil det da bli mange forsvunne personer. Når perfektum partisipp står som predikativ, altså etter verbene være eller bli, får ikke partisippet i flertall. Derfor heter det alle inntektene er redusert det siste året. Selv om inntektene er flertall, blir det ikke på redusert, fordi det står som et predikativ. Kanskje du synes at det har blitt litt mye informasjon nå? Derfor skal vi se på noen konkrete eksempler på hva som er forskjellen på presens partisipp og perfektum partisipp. Og vi starter med å se på forskjellen mellom en irriterende person, som er presens partisipp, og en irritert person, som er perfektum partisipp. En irriterende person, det er en person som irriterer andre. En person som gjør noe som irriterer andre. Det er en irriterende person. Mens en irritert person, det er en person som blir irritert av noe som andre gjør. Vi tar et eksempel til. Hva er forskjellen på en betalende person og en betalt person? En betalende person, det er en person som betaler. Mens en betalt person er en person som blir betalt. Altså en person som får penger. Så en betalende person
bruker penger. En betalt person får penger. På norsk så har vi jo mange sammensatte verb, og vi lager ofte perfektum partisipp av disse sammensatte verbene. Og vi lager partisipp både av fast sammensatte verb, som for eksempel å utbetale, og løst sammensatte verb, som for eksempel å leie ut. Vi har utbetalt ekstra penger til alle sammen. Dere vil få de utbetalte pengene på konto i løpet av noen dager. Vi har leid ut nesten alle leilighetene. De utleide leilighetene er veldig populære. Helt til slutt er det noen punkter du må huske. Presens partisipp er som regel aktivt, mens perfektum partisipp er passivt. Og de to formene betyr ikke det samme. Det er for eksempel stor forskjell på en truende person, som er en person som truer noen, og en truet person, som er en person som blir truet. Et annet eksempel. Et utgående produkt er et produkt som noen snart skal slutte å lage, mens et utgått produkt er et produkt som ikke produseres mer.